Kommer her, Jan Thomas! Oh my god. Oh my god, det er så deilig å være her. Ja. Jeg er altså så glad. Ja, det syns jo ikke på ansiktet mitt, for jeg klarer jo ikke å smile lenger, men jeg er altså så glad. Ja, det er så fantastisk å være her på Komiprisen, eller The Comedy Award, som de sier der jeg kommer fra, nemlig Skien. For jeg er altså så glad. Jeg er nesten like glad som da jeg fridde til kjæresten min Kristoffer. For det var altså such a magic Hollywood moment. I just got to tell you about it. Klokken var 19, og jeg skulle legge Kristoffer. Og ja. Hear me out. Og akkurat idet han skulle innta en liten fluortablett, så spurte jeg han om han ville gifte seg med meg, og han sa ja, og jeg bare oh my god, er det mulig? Er det mulig å få en så flott gutt, mann, i Norge? For dere, vi må innse det, at i Norge i dag, så er det veldig mange som får diagnosen stygg. Det er et problem. Jo. Og her må norske myndigheter ta tak tidlig. Jeg foreslår at skolesystemet kommer inn allerede i første klasse med botox og silikon for å ta det grøvste. Ja, men altså, dere kan bare le, men det er jo bare å se på dere damene her i salen i kveld. Dere har jo ikke hemoroidekrem under øynene engang. Ikke sant? Og det, jeg vil nødig være ufin og sånn, men jeg må være ærlig. Og damer, sånn som dere ser ut i kveld, så holder det ikke med rouge og kajal. Her må vi på med sparkel. Og så litt grann om dette med kosthold. For dere, altså nordmenn, vi er så dårlige på kosthold. Altså, jeg har alltid sagt det, at det er så viktig å spise riktig. Og jeg mener at nå på høsten, så er det bare én ting som skal ned i magen, og det er et godt klyster. Men dere, nå over til business. Jo, takk. De nominerte i kategorien Best Female Artist er Ina Breivik. Oi, tid, men ikke lengre. Vi er kommet til et nummer som ikke er i bruk.